president. Mitt spørsmål går til kunnskapsministeren. Troms fylkeskommune har etablert et prøveprosjekt med norsk-russisk videregående skole i Murmansk. Skolen er inne i sitt andre driftsår, og de norske elevene får nå støtte gjennom Lånekassen. Skoletilbudet må ses i lys av nordområdesatsingen og er et økonomisk løft for Troms fylkeskommune. Skolen har fått driftsstøtte fra departementet i 2 år, og fylkeskommunen har nylig sendt søknad for de siste 2 årene i prøveprosjektet. Vil statsråden bidra til at skolen fortsatt får driftsstøtte og ut prosjektperioden? Spørsmålet vil bli besvart av kunnskapsminister Kristin Halvorsen. Statsråd. La meg starte med å si at Murmansk-skolen er et positivt og spennende tiltak, både for elevene som deltar i forsøksordningen og i lys av regjeringens nordområdesatsing. Som representanten viser til, har Troms fylkeskommune tillatelse til forsøk etter opplæringslovens paragraf 1-4 for å prøve ut en ordning med en norsk-russisk videregående skole i Murmansk. Samtidig har elevene ved skolen fra og med skoleåret 2009-2010 rett til utdanningsstøtte fra Lånekassa. Denne retten gjelder til og med skoleåret 2011-2012. Begrensningen følger av varigheten for forsøket etter opplæringsloven. I innstillingen fra KUF-komiteen for budsjettet for 2010 ble regjeringen bedt om å vurdere å videreføre støtten til Murmansk-skolen i 2010. Kunnskapsdepartementet mottok forrige uke søknad fra Troms fylkeskommune om driftsstøtte for de 2 kommende skoleårene. Jeg er glad for å kunne varsle at det vil bli gitt driftsstøtte til skolen også for kommende skoleår. Støtten vil bli gitt på samme nivå som for inneværende skoleår, i tråd med det som er fylkeskommunens søknad. Og brev om positivt vedtak i saken ble sendt Troms fylkeskommune tidligere denne uka. Når det gjelder driftsstøtte for forsøkets siste år, dvs. skoleåret 2011-2012, så tar jeg sikte på at driftsstøtten videreføres også for dette skoleåret. Som kjent så kan ikke departementet binde opp midler over framtidige budsjetter, og jeg vil derfor komme tilbake til endelig beslutning i forbindelse med disponering av budsjettet for 2011. Representanten Aspaker. Ja, jeg vil takke statsråden for svaret, som var veldig positivt. Og gårsdagen var jo en stor dag både for Russland, men ikke minst også for Norge. Gjennombruddet åpner for store muligheter. Og samtidig så ble det i går undertegnet av samarbeidsavtaler som gjelder høyere utdanning. Vi snakker om energi- og miljøfag, marinefag, samfunnsfag og språk. Denne skolen i Murmansk er vel kanskje særlig viktig i forhold til å knytte kontakter hos rekruttene, på en måte de som skal kunne studere videre, nyte godt av samarbeidet innenfor høyere utdanning. Så det jeg ønsker da å spørre statsråden om, er om man ser for seg, om man fra statlig side kan tenke seg samarbeidsavtaler også på videregående skolesnivå som går videre, og også som kan sikre drift på mer ordinær basis utover den prøveperioden som Troms fylkeskommune nå har initiert. Statsråd. Det ligger jo veldig mange muligheter her, og hele nordområdesatsingen og samarbeidet med Russland fikk jo et ekstra løft i går. Avtalen om delelinje i Barentshavet er på plass. Vi har forskningsavtalen som også ble undertegnet, og mange muligheter for mer samkvem og mer utveksling av folk over grensa også, som også var et tema i forbindelse med besøket i de par siste dagene. Sånn at dette er jo noe som vi kan se på litt videre, hvordan vi kan klare å utvikle den kontakten og det samarbeidet videre, med utgangspunkt i at også videregående opplæring kan være. Det kan ha en verdi i seg selv, men det kan også være en startpunkt for noe mer. Så det vil jeg gjerne komme tilbake til og lufte om hvordan vi kan gå videre på visjonen om å få til et ytterligere samarbeid mellom Norge og Russland. Aspaker. Ja, språk er jo ofte en sånn barriere i forhold til å få til denne studentutvekslingen vi ønsker. Og til nå så har det vel vist at russerne har vært mer ivrige på å lære seg norsk enn vi kanskje har fått til at russisk skulle bli et fag som setter seg og som har en viss utbredelse i norsk videregående skole. Og i lys av det prosjektet som nå går i regi av Troms fylkeskommune,
Tenker statsråden seg at man skal ta noen initiativ for å løfte russisk som fag? Altså det vil kreve lærerkompetanse, og det er klart det vil kreve noen økonomiske ressurser i forhold til å få etablert det språket. Jeg tenker spesielt på Finnmark, hvor vi ser for oss nå at det som skjedde i går, og den dynamikken som er i den delen, og i forhold til samarbeid med Russland, vil kunne profitere på dersom flere norske ungdommer kunne få både tilbud som dette, eventuelt at man i norsk skole gjorde en innsats for russiskfaget. Statsråd? Her ligger jo egentlig ubegrenset muligheter i å tenke nytt, annerledes i forhold til hvordan man kan bidra til å øke interessen for et samarbeid mellom Norge og Russland. Og det er klart Finnmark, og for så vidt Troms, har et bedre utgangspunkt enn de fleste andre fylker. Nå skal vi ha en melding om ungdomsskolen. For mange elever i Finnmark og Troms så kan kanskje interessen i forhold til utviklingen i Russland være en del av det vi tenker på når vi ser for oss hvordan vi skal gjøre ungdomsskolen mer relevant, mer motiverende. Så la oss bare ta med oss det i de sakene vi diskuterer nå på utdanningsområdet, for jeg er helt sikker på at veldig mange elever ville kunne utvikle interessen for videre samarbeid med Russland, nysgjerrigheten i forhold til det russiske samfunnet, hvis vi la litt mer til rette for det, særlig der hvor man har lett kontakt med russere og Russland.